Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Saints Row the Third. La oss fortsette. La oss først samle inn litt penger som vi har her på eiendommene våre. Very nice, da har vi 299.000, det helt sjukt. Skal vi se, abilities har vi nå. Dual wield SMGs. Ikke så veldig faen. Damage, eksplosiver. Nå. Jeg burde egentlig bruke noe mer penger på det her. Da skal vi se. Collectible items are highlighted in the world. Nei, jeg tror ikke vi trenger det, ass. Your decker narrative will decay. Jeg tror ikke vi har så mye nytte av akkurat det her. Revive followers. Ja, den kan være litt nice. Få opp de litt kjappere. Tenk å oppgradere det så veldig da. Bump into people to steal their money. Nei. Tror ikke vi trenger det. Sprint. Vi tar den. Den koster veldig mye, men da, den tar vi. Og det er vel 100% longer, holy shit. Health kan vi ikke oppgradere nå enda. Reduction damage hit by a vehicle. Flamme. Explosiver, nei. Combat. Carry more explosives. Amotors hagle. Jeg bruker ikke hagle så ofte, så jeg tror ikke jeg trenger det. Jeg prøver liksom å ta det som er det jeg føler jeg kommer til å få bruk for. Vehicle gang abilities. Tre følgere. Ja, vi kan jo ta det da. Så vi kan ha tre gangfolk etter oss. At de tåler litt mer, er også kanskje litt nice. Så ikke de bare dever med en gang, liksom. Take 10 seconds longer to bleed out. Nei. SMG, nei. Homies get a small health boost. For ikke. Homies get a medium health boost. Det koster ikke så alt for mye, så vi kan bruke penger på det. Heavy vehicle delivery. Ja, den er nice. Har biler levert. Du kan bare ringe de. Så leverer de bilen til deg. Skal vi se, jeg tror vi skal ta en kjapp tur innom en våpenskjappe. For å se om de har noen kule våpen eller et eller annet vi kan oppgradere. Det så ut som vi hadde så veldig mye interessant abilities og sånn vi kunne bruke penger på. Vi se. Dette er en eiendom borti her. Så må jeg opp her for å skaffe den, tro. This property. Der ja. Den her tror jeg nok kostet litt rane. Den var jævlig svær i hvert fall. 2000? Ja, det var jo ikke dårlig i det hele tatt. Det var veldig billig. I'll take it. Right, skal vi se. Skal vi bort her. To this place. Se om det gjør noe spennende her da. Kjøpe litt ammo kanskje. Det ser ut som jeg har ikke brukt så mye ammo, så det går greit. Skal jeg skaffe meg litt bra hagle? Jeg tror jeg er ikke så veldig fan av de våpna som de stag-folka bruker. Vi kan jo oppgradere den her kanskje da. Eller den. Wow. Bullets turn up the heat. Increase the size of your clips. Nei. Don't really care about that. Oh, daven. Increase the rate of fire and clip size. Nei, jeg bruker liksom ikke. Jeg bruker best hagle og... Nei, hagle sier jeg. Pistoler og den assault rifle. Og så selvfølgelig kan jeg oppgradere den her kanskje da. Er den bra på det beste liksom? Kanskje det er ikke jævla mye å oppgradere da. Nei, det gjør ikke det. Increases damage. Ja, vi tar den. Increases damage. Og laser-guided rockets. Ja, hvorfor ikke? Den kan vi bruke penger på da. Veldig nice å ha det beste på den. Kan du oppgradere den? Nei, du kan ikke det, vet du. Er det helt tatt noe du kan oppgradere? Den her kan du oppgradere. Og putte på, Alright. Så har du denne også. Nei. Eller vet du hva? La oss ta et sverd. Et sverd hadde vært jævla tøft. Vi tar det sverdet her. I'll take it. Kan du oppgradere granatene? Det kan du, vet du. Skal vi se, ja. Effect a larger area.
Koster ikke så veldig mye å oppgradere, så jeg tror vi bare oppgraderer det til det meste. Da tror jeg vi skal, det tror jeg er nok penger vi har brukt nå. Nå tar vi og sparer litt. Sparer litt penger nå. Til vi får noe, til vi kan oppgradere noe health eller noe abilities da. Nå har vi penger vi kan ta inn med en gang. Det er veldig nice, da er vi allerede tilbake til 89.000. Se, da fortsetter vi med et oppdrag. Pierce's Convoy Decoy. With Steg in town, we need to be careful. Oh shit. Oh yeah, I totally agree. Our place might be compromised. Whatever you say. And we should get some horses and mount a charge on Steg. Alright, I'll get on there. Damn it, Pierce, I'll be over in a bit. Sure, see you soon. Hva faen var det han holdt på med? Uansett hva Svetlana sa, så var han liksom bare, ja, ja, hva enn du sier. Bruker som han er opptatt med et eller annet. Jeg tror ikke helt vi vite hva han holder på med, men. Nå skal vi stikke til Saints HQ. Er ikke det den svære bygningen, jeg tror? Jeg tror det. Å, helvete. Ok, vi skal ned her. Å, shit. Vet du hva, det frister litt å ta den der gang operation greien her borte. Da kan vi bare stikke med en gang bort til det oppdraget, så forsvinner de der notoriety greiene som du får etterpå, liksom. Jeg tror det skal være rundt inni her, kanskje. Så tar du kjøre inn her, og så inn her. Eller er de oppe på taket? Ser ut som de er oppe på taket. What? Til opp på den bygningen der, jeg vet hva, jeg tar faen jeg. Da blåser vi det. Oh shit, sorry. Sorry, men, oh, det var en som ville ha et bilde. You want a photograph of Svetlana? Alright. Oh gosh, don't pass out, don't pass out. What the fuck? Don't pass out. Få penger for å gjøre det også, så det er jo veldig greit. Det krever jævlig mye for et bilde, da. Det hadde vært litt kjipt. Tenk sånn kjendiser hadde krevet så mye for et bilde. Det er sikkert noen som gjør det også. Krever jævlig mye for et bilde, liksom. Men de kan jo ikke kreve så veldig mye penger fra en fan, da. Hvis en fan kommer opp til de og spør om de kan få et bilde, og så krever de liksom $1000. Det er litt veldig drøyt. Synes nå jeg, da. That's a little bit too much. Jim Carrey krever vel jævla mye for de bildene har blitt tatt da, tror jeg. Back it up, we gotta move. I got 20k on this game. Damn! Now it's a draw. This isn't over. So? It's not safe here. You guys clear this place out, I'll buy you some time. Alright. Spilte sjakk, og så vedda de på kampen der på spillet, liksom. Fuck. Pierce is loading the trucks. I will create a distraction at the park. Good. I will be hitting one of the bases. Perhaps we can spread them out. Alright. Vet du, så skal jeg ta med en fyr, ja. La oss gjøre det. Var det ikke en Saints-fyr her et eller annet sted, ja? Jo, der, ja. Ser en på kartet der. Her var det ganske mange år. Jeg har bare plass til en, da. Pierce, how's the load-up going? Slow. We got a lot of shit. You have to hurry. Only take what we need. What do you think I'm doing? That does not include the chessboard. Man, that's cold. Kom deg inn i bilen din, ja. Get in the car. Kruser vi rundt med ninja, da. Jævla tøft. Jeg glemte også at du kan customise hvilke folk du har lyst til å ha på i gjengen din, da. Og customise liksom hvilken type biler de skal kjøre, og og sånt nå. Jeg har ikke helt kikket inn i det. Jeg har fokusert mest på hovedoppdraget og oppgradert abilities og våpen egentlig. Ikke så mye gang stuff. Og jævlig mange det var her da. Holy shit. Ok. Skal vi se hva... Shit. Ok, vi stikker ut her vi. Ok. Ninja, vi må gå. Gotta get the fuck out of here. Jævlig masse folk. Oh shit!
Du har ikke tid til å passere nå, Svetlana! Åh, jævlig! Yeah, fuck off. Gotta go, man! Ah, what the fuck? Faen er det du tror du er? Dropkick to the fucking face! Alright. We gotta take this thing. Kan han sitte på, eller? Han kan det, vet du. Jævlig nice. They have homing beacons at all of the bases. That's convenient. You can be leaving any time, Pierce. I have Stag occupied. We're rolling out in the convoy now. I'll let you know how the streets are looking. I can fly in hover or jet mode. This machine was built for me. In my country, planes do 4G negative dives. Hva faen, du har jo flyttet en sånn type jet før du, Svetlana. Har du en egen en til Saints, vi? Jeg vet det. Ser vi noe her oppe også? Bam! Oh shit! Boom! Det er masse sniper det var her, da! Stab it! It is time to take the fight to Stag. Looks like Stag left a roadblock ahead of us. Without help, we ain't getting by. Alright, let's go. Let's do this! Meg og ninjaen er klar! Jeg tror det var et av de første kostymene jeg valgte å ha på var en sånn... Et jævla Nina-kostyme. Jævlig tøft da. Åh, shit. Boom. Oh, Jesus! Faen, jeg ble skutt på som faen her. But I don't care. Shit. Oh! Da skal vi se hvor faen... What the fuck? Der er du. Bitch. Det er et eller annet her borte. Faen, hva er så skyt på han fortsatt da? Jeg vet ikke. Er det under brua, eller hva faen er det som skjer? Her ja. Oh shit, to fly også, ja. Nei, stab it. Stab it. The tank. Stab it. Asshole. Nei, nei. Nei, faen, det var ikke det jeg skulle gjøre. Nei, faen, jeg trykker alt på veiknapp. Ah, shit. Stab it, you fucker. Boom. Det er ikke så lett når de alltid skyter meg her, da. Å, jævlig, de treffer meg nå, da.
Trenger ikke være så jævla treffsikker her da. Stop shooting me. This machine cannot take much more. I need a new one. This one is unstable. I must be finding a new aircraft. Ja, hvor er den da? Jeg vet faen ikke hvor de er engang, jeg. Shit. De treffer jo så jævla bra også, det er det som er problemet. Sprengt opp den siste nå. Faen, jeg håper ikke at denne jetten min her sprenger før jeg får fullført her, ass. Begynner å ryke litt. Håper at den holder seg. Ødela liksom de fleste jetta på den basen her nå. Her er det en da. Det er den her da. Nei, faen, det var ikke det jeg skulle gjøre, fitte! Vet du hva, jeg tror vi skal bytte til den, ja. Tar og stjæler den her. Ok, kommer du ninja? Vet ikke om, er ninjaen med nå, liksom? Han er ikke det. Ninja, hva er det du gjør? Get in the fucking thing. Nei vel. Da tar vi og gjør sånn. If I need help, I will call. Yes. Because right now, I don't need help. Oh, sorry. Somebody shoot that bastard down. Kom da, pålegg. Oh shit. Jævlig, han er her, ja. Air convoy Delta Delta 1 entering Steelport airspace. Oleg, are you good now? Yes, thank you for the help. Pierce, han ble jævla skadet, da. Det var ikke meningen. We're trying to keep a low profile here. We can't go speeding through the streets. You may have to. Stag is called for an AWACS plane and reinforcements. You serious? There is a little time yet. I will try to hold them off, but hurry. Just hurry. We gotta do this. Right now. Squad leaders, what's your status? Holy shit, that's a big aircraft. Boom. Just like in the old can less chance. Jeg tror vi ble avbrytet litt der. Skulle til å si akkurat så bare liksom just like in the old country eller sånt nå, så ble jo avbrytet. Damn. Fuck, hva som skjer? Jeg kan ikke destroy the aircraft. Se der, ja. Damn! Kommer du til å
treffe byen her, eller? Jeg tror det. Oh, shit. That's not good. There's people down there. I'm Joshua Burke. Hey, on TV I play Nightblade, an exceptionally good-looking but misunderstood vampire who risks life and limb every week to keep the world safe. The men and women of Stag put their lives on the line every day to protect your city against gang violence. Want to be a real-world hero? Talk to your Stag recruiter today. I know I have. Ew. Nightblade's the face of Stag? Why don't you just put someone in a fucking deer suit? Hearts and minds will win the war, my dear. Shock and awe wins war, Senator. Authorize the Daedalus and this will all be over. Absolutely not. That kid's gonna get himself killed. Well, you ensure Josh Brooke's safety, or I'll find someone who can. Understand? Yes, ma'am. Alright. Convoy decoy complete. Got some money, got some respect. Hell yeah. Stag, vi tar available at your crib. Jeg har vel hatt det ganske lenge nå. Til og med en som hadde sånn Saints skin. Veldig tøff. Jetfly. Hell yeah. Alright. Er vi tilbake på vår awesome crib. Så ja, folkens, jeg tror vi skal ta avslutte her nå. Vent litt, skal vi se, vi har fått noen upgrades her. Ja, vet du hva, jeg tror vi tar avslutte her. Hvis dere likte det dere så, og gleder dere til å se mer, så definitivt legge igjen en like. Det setter jeg utrolig pris på, og det hjelper kanalen utrolig mye. Og hvis dere har lyst til å se mer av meg hver eneste dag, så kan dere abonnere. Så ses vi kanskje da, i neste video. Ha det bra!